fra. Bare si fra når du vil jeg skal slutte å filme, Tom. Faen, den sterk, altså. Da er det skikkelig hovgubbe da, Tom. Den sterk, altså.
Det sånn lite djupt høl der. Ser ut som holder en sekserstang, vet du, det bare... Det er ikke så veldig mye mer man skal ned, eller før det begynner å bli litt mer kraft i elva her, ser det ut som nå. Skal vi hjelpe til nå, liksom? Faen, nå begynner den å komme ut I halsen.
Det vanskelig å si, men det var veldig grov halefinne på den da. Det var det. Ja. Da jeg filmer 15 minutter nå, Tom. 15. Med et sykt press hele tiden. Ja, den utrolig, altså. Jeg pleier ikke å få litt mer sidepress på noe, Tom. Jeg tør ikke, for han går ned. Ja, da slipper han seg ned, ja. Da holder det med at han legger vekta på alle dag. Ja. Jeg har ingen ting som skal ta. Ja, ikke sant? For at hvis du presser han for mye, så bare følger han etter, og så kommer han, ja. Mm. Ja. Da har vi lært det. Da har vi lært det. Ja. Jeg kommer ikke til å huske det. Jo, det det altså. Jeg tror mye jævlig tydelig beskjed på den hovedingen. Det er du som er hovedgubben sin, så det... Det viktigste er å være rolig. Komme bakfra, og så ikke skremme den, liksom. Ja, så må Tom på en måte slippe ned i hoven når du kommer bakfra, ikke sant? Nei, du må la han skli inn i hoven til å sikre seg dritt av henne. Ja. Den ikke ferdig, for å si sånn.
Hadde noe skikkelig utras før vi kom, eller? Ja. Du dusjer etterpå, tror du, eller? Sånn det når du fisker småfisk. Oi, oi, oi. Er det flere sjanseløp, så leier den opp igjen nå, liksom. Det jo sånn knekkpunkt der nå. Det blir mer fart. Han ikke kjørt, men det mulig at han sklir igjen. Har du sett? Det så stort.
Åh. Begynner han å legge seg litt. Jeg prøver å få ned i vika da. Bra jobba, Martin! Grattis da! Ja, det var fin. Bra jobba, Tom! Det var vekt. Hva er det den der? Hold hodet nede i vannet. Klarer du det, Martin? Der. Fy faen. Bare hente det, Martin. Jeg har her, ja.